Jeg heter Marita Salve, jeg spiller i Sandviken, og jeg er 22 år, og jeg spiller midtstopper. Målet mitt i år det er å gjennomføre en god sesong, og forhåpentligvis få sjansen på landslaget på U23. Beste medspiller det må være Ingrid Stenevik. Føler vi har en god tone. Verste motspiller, da må vi Caroline Gram Hansen. Beste fotballminnet mitt er når vi vant Dana Cup i 2010 med Voss, og så når vi vant mot Røa i fjor med Sandviken. Målet for laget må være å hevde seg i midtsjiktet, sånn som vi gjorde i fjor.